Halla Snapchat, Simon her. Øystein. Og vi er på plass i Vegas. Nå begynner det å bli kveld her i Vegas, men når solen står opp igjen, så er det klart for en av verdens feteste elektronikkmesser, CES. Den skal vi dekke. For å fange alt det fete stasjet på video, så må vi jo ha vårt eget utstyr i orden. Og her har vi en DJI Osmo, som er et håndholdt kamera med kraftig stabilisator. Jeg har også med oss speilreflekskamera, Øystein, SLR-sjefen. Men Snapchat, det må man jo selvfølgelig fortsatt gjøre fra telefonen, og jeg sitter nå med en Samsung Galaxy S7. Da har vi kommet oss til inngangspartiet på messa, som åpner om en halvtime. Her er det yrende liv, masse folk som går rundt med disse... På messa er det 8300 utstillere, og det er enormt, for de skal ha plass til 170.000 mennesker, som representerer 81% av alle landene i verden. Da er vi endelig inne. Denne billetten her gjorde at vi kom inn døra. Nå er det bare til å bade i deilig elektrosnader. Følg med. Nå står jeg på DJI-standen, og det her er Mavic, som er deres nye sammenleggbare drone. Skal vi se hvordan den flyr. Ganske stødig. They rotate back. This is actual way. DJI har virkelig fått et fotfeste i droneverden, og i Norge så kjenner vi kanskje denne Phantom best. Her har du også Inspire, den litt mer avanserte versjonen. Dette er Ronin for proffene. Her må du jo selvfølgelig åpne lommeboka litt ekstra, men du får i gjengjeld festa speilrefleksen og tatt nydelige bilder. Så har vi også DJI Osmo, som er den håndholdte varianten, som jeg også går rundt med i hånda her. Nydelig stabilisering når du er i bevegelse. Området er altså så stort at vi får golfbilservice. Det er nydelig. Nå er vi på vei for å møte Samsung og titte på deres nye telefoner. Og som vanlig så har jo Samsung ekstremt store messeområder. Nå står jeg på Samsung-standen med Thor Slørdal fra Samsung, som har to av Samsungs helt nye telefoner i hendene. Samsung Galaxy A3, A5, begge med knalldesign, knallbra kamera, og begge er vanntette. Her har vi Samsung Galaxy S7 Edge i ny farge, den sjette fargen som kalles Coral Blue. Samsung har også kommet i gang med gaming-PC'er, og her ser du på Notebook Odyssey. Introducing the Odyssey, the whole new gaming PC. Fluffy små greiene her, det er sånne trekk til GoPro-kameraet ditt som skal gjøre at du får bedre lyd når du filmer.
så ser det veldig kul ut da. Kjenner du igjen den gjengen her, eller? Her har vi Jon Snow. Det der er Game of Thrones USB-sticks. Hei Snap, da har vi vært igjennom dag 1 her på messa. Mye drone, mye gøy, men moro, det blir... Ja. Det blir sykt! Følg med! Vi ses i morgen!